djurene, hvordan vi tar imun. Nekka dyr homoseksuelt, til som sier at jeg vil komme fra dyrene, fra apen og ditten datten. Nekka dyr homoseksuelt? Anki. Papir har seg, jeg tror ikke år. Jeg spørste han noen vekkere regulert bare homoseksuelle, altså. Ongan hotel til at den er for ongan liksom for bare regulert på era vekkere. Nei. Det er vorst du, altså. Men jeg spyr bort, altså. Hatta gera kanska veverlamp fyrsta vare og kanska onkur hendinga vegrur og i brunstøy. Hvis ongen er ledig til landsar, så finner han på slukt bort. Men jeg gløyde ut han vegren, alt hans ra lov, nasta vetur, her til stier, så veler han ter framom og en annan vegr. Det kan jeg ter fortelja tut nossødd. Vi har haft grusar, vi har haft neit, vi har haft hjaltakraker, kraker, ravnar, kaniner, harer, piser, svoin, ja, neit, sei, dunner og høner. Alt mitt liv har vi haft dyr. Ikke åtta av dem vil homoseksuelt. Ikke ått. Bønden og lampa han er fullt av neidun. Ongen tar over homoseksueller. Ikke ått. Det er bare menneskene som finner på slukt. Det er bare menneskene som trykker torre kalsførst og liggen at de er homoseksuell. Det er det slik ikke. Det er en liggen ur enda og i annan. Lad oss lese her i Genesis til 1. Mosebok. 8 fra 20. Og Gud sier, vøttnene bærer fram rujelian hina rørande skjeppno som hever luiv, og fugl som kan flikva opp iver hjørene og til åpna himmenkvalvene. Og Gud skapte miklar kveler og hverja livande skjeppno som rørest, hverja livande skjeppno, hverja kikv, hvern vegg, hverja kjett og hvern frens. Hverjar vattnene bør fram rujeliane, etter slei torra, og hvern vondja en fugl etter slei sunnun, og Gud sa at det var godt. Og Gud valgt signa i teg og sier, veri avvaksta sånn. Perist. Dyrene vita hva det er. Og markfaldist. Fai avkom. Florfaldist, markfaldist, nørist. Og fylle vattnene i høvunum, og let fugl markfaldast av hjørne. Hatt det som Gud har skapt, og hatt det han valgt signa. Bægi tja menneskjon, menneskjen er ikkje dyr. Vi er ikkje dyr. Gud har skapt okkur av lydsin lagri enn anglanar. Vi er skapt til å ha samfunnet ved Gud. Vi er okra kjøtt, okra likam, lujus nastan, altså lujfrøyelige, og evnen i okra kroppe, det er bare vatten og salt og kemikalier og alt sånt. Men mennesker har en andanlig egenløyga. Det bor en hagri ande i menneskene. Og liva mennesker sint, så tar ande deir. Men det frelst, så ande tar liva ande møtvis gode. Og de kjenner det, de vet det. Mennesker har det uiser at merkja Guds nerver og Guds anda. Og kunne høyra fra gode, og god høyre teg. Menneskene skapte Guds mynd. Hon lujtjes gode.
God hever form, stendur til Johannes 5, 36. Til det ikke ser skap hans her. Så god feir hever en form, han kalkin. God skapte Adam i sønne mynd, og kvinnan skapt ur mannen til mannen. God har ikke brøst og brøya reiv. Han brøstkassa. Nå, jeg gjør der til å skilja at dyrene jo ikke det som de kallar homoseksuell. Det tid egentlig heldur ikke. Det egentlig ånden. Lika lite som nekkar alkoholikar eller mordar eller nekka. Det blir til det. Det gjør seg til det. Så spørs du, jamen nær, han her bliven alkoholiker til chansra skilt. Nei, men det årsak av synden og fallen i heimen. Og til omgående skilten til nøkken øren enn honom eller henne som gjør det. Øyne hver kan velge ting fra, og øyne hver vil arbeide til å gjøre det. Og øyne hver kan vende fra synd, øyne hver kan få nøye og fyrtjeving og vaskan. Jeg var til døms om en mann, jeg hukte etter henne av neten, han fortalte sånne luftsøv. Han vokste opp i en kjæljon heime. Og her han barndom og var misbrukter som 12-13 år og ble homoseksueller. Og levde jo i 20 år, og han ble deia sjukur, han var illa fyri, altså. Det fullkomelig unormalt at jeg løy her, jeg vet at det vel. Men så ble han frelstur. Og han kom inn og gav møgnjøyt, han fikk gav rådgjeving, gav hjelp, og han levde så borste fra gamla miljøen i noen år. Og ta han så var løste fra og fylte seg vi til ratta, hørte til ratta, så vakna jeg til naturlige øyne. Og det naturlige var at han skulle tro en kone. Og han fører tro en kone. Og det han gifter og i tro på. Jeg kan si at det er at ødel kunne falla og snava og være etla fire og komme ut og for kjærst. Hatt sint. Homoseksualitet sint. Hatt ikke en gildig. Hatt ikke. Hatt en liggen. Altså, hatt ikke sannløy jo, sånn. Hatt en liggen. Hatt en avlegging. Hatt en perversjon. Og oansett, om du sier til føles av trøyene, ja, men dette må en seksualitet med vil. Det lukker fort. Det synd hvis du gjør det. Du er ikke lov til å gjøre det. Det synd, du får til helvete for det. Ikke bare til du gjør synd, men til tar du fullkomlig fengt av Satan. Du måste vende blå rønt av og gjøres du synd. Og liv og ljøs og liv er rønt. Det vil god hjelpe der. Jeg vet til at det øyne som jeg kjenner, som i helt ungen åren har vært utfyrt ankeren, dumme ting, prøve anker ting, 13-14 år, dranger, du var gistet seg av øren, gjør dere bort og sånt. Det gjør jenter sikkert øyne. Jeg vet om at det er ikke borter. Og fortsetter du ut høy, kommer du ordentlig for kjæreste bøyen, altså, og fortsetter ut høy, så kan øyne hver bli det her. Men han gjør det selv. Og som jeg fortalte der om at han her, Johanne, han skiftet kaos, og han fikk hjelp, og han sa tra brøttest. Men nu snakker vi om dyrene. Ikke åt dyr homoseksuelt. Ikke åt. De kunne finne på det. Som vi sier her, de aller fleste 12, 13, 14, negv, kom ut fra omkring bøtten. Negv ung, det var det vel. Men det er ikke rett, det er ikke hentet. Men det er akkurat som bruntar, at det her, hvordan er det? Veverlom, første heste. Finne på alt som var bøtt. Men det er ikke samkjent.
Og selv om du sier, ja, men jeg kan ikke gjøre vitt, jo, du kan ikke gjøre vitt. Du kan ikke gjøre vitt. Hatt er like alvorlig som mor, hatt like alvorlig som badnamesbruk, hatt like alvorlig som å være en håra. Ja, hvis du vil lusse et nummer 8 og 2, og ser serien her, god flokkar, sodomi sammen vi, djaura sex, god flokkar, sodomittar sammen vi, hårer. Livet du en homoseksuell livsstil, så er du en ringosintar. Og dørst du så færst du bant ned i helvete. Tøy må jeg si det, kunne det. Det er ikke hættur å si det. Nei, til kærløgjen som driver meg til at avvære land og folk, og sier sitt ingeniør. Det er hva det er. Det er hva det er. Ja, kjør så vel.